Hei sammen, i dag tenkte jeg at vi skulle snakke litt om mine winter wardrobe essentials, eller hvilke plagg, produkter, produktgrupper kan man kanskje kalle det, jeg tenker at blir det viktigste for meg denne vinteren. Tilfeldig nok så har det snødd i natt, så det helt hvitt ute, så jeg har sånn skikkelig vinterhumør, så det bærer litt preg av det kanskje. Men ja, jeg håper dere liker denne videoen, gi den gjerne tommel opp om du gjør det, og skriv gjerne i kommentarfeltet under hvilken produkt eller produktgruppe som din winter wardrobe essential. Vi starter med jakker. Eller vi kan egentlig starte med den jeg har på meg, altså gensere. Hvis dere har følt med på de siste hauls-ene mine, så vet dere jo at gensere er min all time, liksom. Det viktigste plagget på vinteren. Og det er kanskje ikke så rart når man bor i et land som har liksom ganske kaldt vær til mesteparten av tiden. Denne høyhalsa-genseren er skikkelig digg, men den halsen er så stor, så jeg må brette den to ganger. Så høyhalsa-gensere, det her en av mine favoritter. Jeg har sikkert 30 andre i skapet som jeg bare elsker. Så høyhalsa, tjukke ullgensere, must have. Og når det kommer til jakker, så fortsetter jeg i år å digge fuskepelsen. Denne er en favoritt, og så digger jeg også teddyjakkene. Jeg har en lang teddyjakke fra fra Genetrico. Og så har jeg lyst på en lyseblå en fra Monkey, for det jeg skulle si. Det er skikkelig digg, og så elsker jeg fuskepelsjakker i alle mulige fasonger og farger og print og alt mulig. Denne er en av mine største favoritter akkurat nå for tiden. Med fuskepelsen er definitivt noe jeg trenger i skapet mitt på vinteren. Når det kommer til sko, så er det viktig med et par behagelige, gode boots som er fine og, eller som er gode å gå i på snø. I hvert fall her i landet, så er det viktig, de her er skikkelig møkte, så jeg orker egentlig holde det så nære. Så er det viktig med et par sånne her boots. De her er fra Bianco. Jeg synes de er kjempegule. Jeg liker at de er hvite, for da, jeg liker som dere vet ikke å gå i svart så veldig godt. Så de er absolutt noe essensielt å ha i skapet. Jeg brukte aldri sånne boots før når jeg var yngre, i mine yngre dager. Men nå når jeg har blitt litt eldre, så har jeg skjønt at det er ganske verdifullt. Og et annet par boots, som jeg har fått helt dilla på denne vinteren her, er et par sånne slouchy boots. Jeg har egentlig lyst på de i flere liksom, høyder og farger og fasonger og sånne ting, for jeg synes de er kjempekule. Og de passer så fint til liksom, strømpebukser og litt trange bukser og sånne ting. Og under skjørt og sånt, så jeg synes de er kjempekule. Så det er også en annen. Og boots generelt selvfølgelig er noe man bruker hele vinteren. En annen ting er hodeplagg. Nå ble det veldig mye hvitt her, men hodeplagg er definitivt noe jeg kommer til å bruke mye i år. Særlig alpelua. Jeg elsker den. Jeg synes den er så søt og gir hele antrekket liksom litt søtere vibe og varmer hodet og sånne ting. Så det er superfin. Jeg synes også den her med sånn dusk på er kjempe, kjempe søt. Så de luer, hatter, ullhatter, bakerboy-capser, alt mulig som kan gjøre at man på en måte kan kamuflere både et dårlig hårdag, man kan få varme, og man kan gå ut i snø og regn der uten at håret blir helt ødelagt. Det er helt perfekt. En annen ting er ulllag. Dette er en t-skjorte i merinoull fra Winter Regions, som jeg har i hvit og i sort. Jeg har på meg en hvit under her nå. Jeg har lært meg med årene, igjen, at det er veldig lurt å ha lag på lag når det er kaldt ute. Da kan du på en måte gå, se ut som du går litt lettere kledd, fordi den ytterste genseren kanskje ikke er så tjukk, men har du noe under, så gjør det at det holder litt mer varme. Jeg bruker den her nå. Når det blir enda kaldere, så kan denne trenge enda liksom langarmer og bukser og sånne ting. Men det er superdigg å ha sånne helt tynne sånne ullgenser og t-skjorter og sånt under, bare for å få litt ekstra varme. Årets vesker kan se ut som blir fuskepelsvesker. Denne er jo helt ny, den så dere jo nettopp i min forrige video. Jeg elsker den, og jeg tror jeg skal bruke den i dag også. Ja, da blir jeg helt hvit. Og dette er også en annen favoritt. Og jeg synes alle vesker med fuskepels er supersøte, og jeg har lyst på enda flere. Så fuskepelsdillene er ganske høy. Faktoren er ganske høy, og jeg liker veldig godt sånne her type vesker også. Sånne top-handle-vesker, jeg tror vel, som du holder på en sånn her. Og kan selvfølgelig holde liksom på i skuldra. Nei, i albuen. Skuldra her. Ja, så det her blir nok vinterens vesker, vil jeg tro. Jeg har ganske mange andre sånne top-handle-vesker også, og de elsker jeg bare. Basic høyhalsa-gensere får jeg ikke nok av i skapet i ulike farger. Jeg har så mange, men jeg føler aldri at jeg får nok. Så det er liksom sånn litt tynnere ull som du kan layere under liksom gensere, eller blazer, eller jakker, eller ja, hva som helst. Kjoler og sånne ting er helt superdigg å ha. Den her er en fra The Product, tror jeg. Ja, The Product. Og her er ull, og er kjempe, kjempe deilig. Så det er gull verdt å ha. Nå kommer jeg til den koselige delen. Jeg, som dere vet, så elsker jeg jo loungewear.
Og det litt mest av på vinteren. Særlig i behagelige materialer som ull, kashmir, merinoull og sånne ting. En av mine favoritter som har vært en favoritt siste tiden jo den, det grå settet her fra We Norwegians. Det superdigg i merinoull. Og så fikk jeg faktisk noe nytt på døra i går fra Days Like This. Jeg har også en bukse, og jeg har sett fra Days Like This fra før også, som jeg synes så deilig. Og det det her grå og lyselilla settet. Hvor fint ikke det? Gjett hvem som skal bo i det her i helga. Herregud, jeg elsker det. Sånne her ting. Jeg bor i det når jeg hjemme. Det det eneste jeg går i. Og så, siste tingen på Winter Wardrobe Essentials selvfølgelig tøffler. Jeg har på meg et veldig utslitt par fra Uggs akkurat nå. De velger ikke visere fordi de må egentlig kastes. Derfor har jeg et par nye fra Bianco her. Som jeg egentlig skal bytte ut de her med. Så jeg skal egentlig begynne å bruke de her og kaste de gamle. Men det bare... Jeg sliter litt med å kaste det gamle, tydeligvis. Men tøffler noe jeg går i også hver dag når jeg hjemme. Jeg har det med på fjellet, det også digg å beholde varmen. Vi bor i en leilighet som har litt kalde gulv, fordi vi har ikke noe gulvvarme. Og vi bor i fjerde etasje, øverste etasjen. Så vi får jo varme underfra, men det en gammel bygård, så den på en måte ganske kald. Derfor jeg helt avhengig av å gå med tøffler hele dagen. Så det absolutt et must have fra, liksom, jeg tror jeg begynner å komme i september omtrent, til april-mai, så lenge går jeg med tøffler, også litt innimellom på sommeren. Så det her mine nye fra Bianco, som jeg nå faktisk må bytte ut de gamle med. Det var mine Winter Wardrobe Essentials vinteren 2018-2019. Hva dine Winter Wardrobe Essentials? Det har vært veldig gøy å høre om vi har noe av det samme, eller om det noe helt annet som står på din liste. Jeg håper du likte videoen. Gi meg gjerne en tommel opp om du gjorde det. Husk å abonner på kanalen min for mer innhold fra mine kanaler, og nå ser jeg at jeg har glemt å legge Så jeg har glemt å koble til mikrofonen, så beklager hvis det veldig dårlig lyd. Men håper det går fint. Tusen takk for at du så på. Jeg håper jeg ser deg i neste video. Ha det!